Hei og velkommen til en Learn-podcast i samarbeid med Bamble kommune. Jeg er Silvia Seres, og mine to gjester i dag er Morten Gade og Kaja Misvær. I denne samtalen skal vi sette søkelys mot Bamble kommunen sitt arbeid med innovasjon og endring. Vi skal først og fremst lære om hva veikartet og hvorfor det ble til, og det skal vi lære fra The horse's mouth, Kaja. Det er den som har faktisk vært skaperen. En av skaperne i hvert fall. Utrolig spennende historie om innovasjon, systemisk innovasjon og prosessinnovasjon i offentlig sektor. Før vi går dypere inn i tema, vil jeg gjerne at mine to gjester sier kort hvem de Og da har vi med oss altså Kaja Misvær Kistorp og Morten Gade. Vi starter med Kaja, og så går vi til Morten. Ja, hei, takk for at jeg fikk lov til å være med. Jeg jobber som tjenestedesigner, og jeg jobber på Arkitektur- og Designhøyskolen i Oslo, og så jobber jeg også i et firma som heter Designit. Nei, vent litt, jeg har ikke vært så veldig presis i hvordan dere skal introdusere dere selv. Vi pleier alltid å spørre folk og si noe personlig også. Hva er det rareste ved Kaja? Det rareste med meg. Hobbyer da? Ja, altså, jeg tror at det som faktisk preger mitt liv utenfor jobben at jeg har en sønn som har diabetes type 1, og det preger oss jo den forstanden at jeg egentlig en fungerende bukspyttkjertel for han, sammen med min mann, og også IT-ansvarlig, som vi snakker om, og styrer hans utstyr og hjelper han med å regulere blodsukkeret til alle deres tider. Så, og det går heldigvis fint, men det nok den hobbyen jeg har de neste årene, og så ja. Når han blir stor, eller noen kurerer diabetes, så kan jeg finne en annen hobby, tenkte jeg. Finne en annen hobby. Men jeg har hørt at du også går turer med hunden din. Så ja, det stemmer. Det en avlastningshobby. Ja. Hobby fra hobby. Veldig kult. Takk, Kaja. Og du, Morten, hvem du? Ja, Morten Gade. Jeg jobber som rådgiver innenfor innovasjon og omstilling i Bamble kommune. Og har jobbet der i et drøyt år. Og så vet vi at du liker å utforske nye sportshobbyer. Ja, det å bruke kroppen og forskjellig løping, sykling, yoga, rulleskøyter og hva som helst. Og utforske mat og vin og lese filosofi og reflektere over nye innsikter, livsinsikter. Det gir meg det. Fysisk og intellektuelt høres ja, ut. Ja, det kan du godt si. Veldig bra. Ok. Og så Kaja, jeg synes du har utrolig spennende bakgrunn. Jeg har lyst til å spørre deg også litt, for du jobber ved Arkitekt- og Designhøyskolen. Du jobber med tjenestedesign. Hvis jeg forstår det riktig, du arkitekt, eller hva du? Ja, det et godt spørsmål. Jeg industriell designer. Det sivilingeniør i industriell design, titlen min fra Aalborg Universitet. Men så har jeg da spesialisert meg i tjenestedesign, som et fagfelt som nå det, ja, de siste 10-15 årene har det begynt å bli mer og mer etablert, men det ganske nytt for mange. Men det rett og slett en måte å ta de metodikkene som finnes fra designfaget, industridesign, interaksjonsdesign, og så benytte det i utviklingen av tjenester. Da. Så jeg lager ikke ting, jeg lager opplevelser og sånn over gjennomsnittet interessert i mennesker og ulike behov og prosesser. For det både på en måte prosessforståelse, men det ganske mye psykologi oppi det også. Absolutt. Vi jobber mye med adferd og altså, hvordan man lærer. Og vi er heldige har både en kollega som psykolog, og altså, hun designpsykolog, da, men hun klinisk psykolog av utdanning, og også en kollega som antropolog. Så vi låner mye av andre fag og jobber med kvalitative brukerundersøkelser og nettopp det å sikre at man skaper gode systemer som gjør at både brukere og innbyggere kan på en måte få utløst sitt potensiale, men også i like stor grad de ansatte. Da. Ja, jeg tror at vi alle trenger dere, for nå driver vi og lager nye tjenester, alle sammen digitalt, eller nye tjenester fordi verden endrer seg, sånn som Bamble kommune driver og utvikler sine tjenester videre her.
Og det å ha litt sånn systemisk prosessforståelse av hvordan jobber man med den saken på en måte som setter kunden og kunden sine behov og følelser og liksom en sånn empatisk reise sammen med kunden i sentrum, det tror jeg er kanskje en av de mest etterspurte tjenestene nå. Ja, og det stemmer. Og det som kanskje er noe av styrken er at vi, liksom, jeg, siden jeg ikke er arkitekt, så tenker ikke jeg at løsningen er et bygg. Jeg tenker heller ikke at det er en app, eller noen ganger så er løsningen på et problem hvordan man leder et møte, eller hvordan man formulerer en setning i en SMS. Og nettopp det at vi ikke har en faglighet som er knyttet til en type løsning, gjør at vi kan gå inn i problemstillingen med helt annen form for objektivitet, da. Og så må jo vi sørge for å hente inn den kompetansen som er nødvendig for å sy sammen den tjenesten. Men det her gjør at vi, liksom, at vi kan jobbe mye, veldig bra med samskaping og prosessfasilitering. Da. Og hva gjør... Ja. Sorry, Morten. Ja, også dette med brukerorientering og sette brukeren i sentrum og er det veldig mye snakk om nå. Det står jo gjerne i kommunens planer og strategisk, men hva innebærer det egentlig i praksis? Det som er fint er at veikart for tjenesteinnovasjon og den metodikken gir jo svar på det. Hvordan vi rent praktisk jobber for å sette brukeren i sentrum. Hvordan vi altså metodisk gjør det. Og da er det mye lettere å få med folk da, når de forstår det. At jo, vi er der ute og intervjuer og snakker med folk og får inn den innsikten og bruker det som grunnlag for å definere utfordringer og løsninger. Kjempespennende. Og veldig mange kommuner sier, sånn som du sa nå, Morten, at ikke sant, det skal være innbyggere i sentrum, og det skal være active citizenship, og vi skal aktivisere dem, så de skal også bidra, og så videre. Men hvordan tilrettelegger vi for det gjennom tjenester? Hvilke tjenester har den effekten? Og der trenger vi noen som Kaja, og hennes to fantastiske kollegaer, som er psykologer og antropologer, som måtte, klarer å frigjøre seg kanskje både fra historien og fra teknologien. For det er litt sånn at hvis du har en hammer så ser alt ut som en spiker, ikke sant? Og for en teknolog som meg så tenker jeg med en gang, ok, hvordan koder jeg dette her? Før jeg har forstått hva er egentlig problemet som skal løses. Men jeg har lyst til å spørre dere litt om historien bak dette kartet for eller veikartet for tjenesteinnovasjon. Det høres ut som et utrolig spennende prosjekt som er egentlig klart å få ordentlig skala fra KS. Kanskje Kaja kan begynne, og så kan Morten fylle på. Hvordan ble det til? Ja, altså hvis vi husker det riktig, da, så er det i 2014 eller noe sånt. Det var denne stortingsmeldingen Morgendagens omsorg som kom i 2013. Og den handler jo om at de demografiske endringene gjør at kommunene er nødt til å tenke annerledes. Altså at vi blir flere eldre, er nødt til å mobilisere samfunnet, frivilligheten på en ny måte. Helsedirektoratet, som nå er da den delen er e-helsedirektoratet, og KS, de gikk faktisk sammen, og de hadde et nasjonalt program for velferdsteknologi. Så velferdsteknologi på en måte ble sett på som en viktig del av denne endringen. Og så var det en erkjennelse at det er jo en stor endring for kommunene å jobbe med teknologi på denne måten, og at det krever mer enn at man bare snakker om tekniske duvidister, og, ja, eller det, ja, dere vet hva jeg mener, og at det handler om endringer i prosesser og i organisasjonen. Og da bestemte de seg for at de trengte en ny metodikk som var laget for kommunene, med kommunene, innenfor tjenesteinnovasjon, og de ønsket at det skulle være tjenestedesign og gevinstrealisering som var de faglighetene som skulle kombineres der. Og dette her var også et tid hvor tjenestedesign var begynt å bli mer og mer kjent i Norge, blant annet gjennom et prosjekt som jeg har vært heldig å være del av, i et brystkreftprosjekt for Oslo Universitetssykehus som ble støttet av DOGA, hvor man da klarte å redusere ventetiden i betraktelig grad. Så det var med til å liksom legitimere og forklare hva tjenestene kunne oppnå. Da. Så da i det oppdraget, det vant da PA Consulting og Making Waves og AHO, hvor jeg jobbet da, og vi sammen fikk anledning da til å være med til å lage veikartet for tjenesteinnovasjon. Og hvis jeg forstod deg riktig,
så har det vært ganske mange kommuner som ble med på dette her som brukere, og så er det andre kommuner som Bamble, som har koblet seg på senere. Ja, så i det nasjonale velferdsteknologiprogrammet så var det 31 kommuner, og de fikk da støtte i utprøving av teknologi, og de fikk også da prosessveiledning i denne fasen. Og de har vært med i flere år, og veikartet ble jo da utviklet med bakgrunn i velferdsteknologi som et tema, men det var veldig viktig at det også skulle oppleves som at det kan benyttes i andre type områder i kommunen også. Så det er en nettside som har blitt lansert og spredt ganske mye ut i hele landet, og i dag så er det mange kommuner som bruker det helt uavhengig av velferdsteknologien og det nasjonale velferdsteknologiprogrammet da. Så den har blitt veldig populær fordi det, og det tror jeg handler mye om at den er spesielt rettet mot kommuner og de utfordringene som kommunene står i. Og så er det mange verktøy og mye materiale, men det går an å plukke ut det som er relevant for den aktuelle kommunen. Da. Jeg har lyst til å høre Morten som bruker av dette her, men også bare en liten bekreftelse fra deg, Kaja. For du sier at det er masse verktøy der. Men det er ikke nødvendigvis sånn at det er noe hardware eller software der. Det er rett og slett prosessverktøy. Ja, det er rett og slett maler. Altså det er både forklaringer, ikke sant? Hvorfor skal man gjøre et brukerintervju? Hva er det viktig å huske på? Men det er også at du kan laste ned en PowerPoint til et godt idégenereringsworkshop. Excel-filer for gevinstrealisering og oppfølging. Og. Supert. Morten, jeg har lyst til å spørre deg, hvorfor valgte dere i Bamble kommune å bruke det til veikartet? Ja, det er ikke noen stor beslutning som er tatt, men jeg hadde også jobbet litt i designbyrå som rådgiver da, og kom inn i kommunen og kjente til veikartet fra før, og jeg hadde jobbet med innovasjon tidligere og vært med å utvikle innovasjonsmetodikk. Jeg jobbet i Jotun i 1999, så jobbet vi med å lage og strukturere opp innovasjonsprosessen, så det er noe jeg alltid har brent for, men det veikartet lå der, gullet lå der, og jeg visste om nettsiden og tok det fram, og så var det jo om å gjøre å utforske verktøyene og se det, for da hadde vi fått det oppdraget, se på rekrutteringsprosessen i kommunen, hvordan kan den forbedres, uten at det var forhåndsdefinerte problemstillinger. Så det var veldig bra. Vi fikk oppdrag fra HR-sjefen, Kristin, så vi kunne gå veldig bredt og åpent ut og utforske hva brukerne da, altså brukere, vi definerte da ledere ute i virksomhetene som brukere, de som rekrutterer, og de som er nyansatte, som har vært kanskje utsatt for rekruttering nylig. Så vi fikk deres opplevelser, erfaringer og behov inn i prosessen, og så jobbet vi derfra, og da visste vi, når vi visste hvor skoen trykker for brukerne, så kunne vi også sikte oss inn på de arbeidsprosessene hvor gevinst og forbedringspotensial var størst. Så det var veldig mye jobb å ta det i bruk og finne ut hvordan dette skal nedskaleres, tilpasses og så videre. Fordi, og det har jeg hørt andre kommuner sagt, og det er også noe Kaja kjenner til, at en del kommuner synes dette, de kommer inn på denne siden, det blir litt overveldende, og de tenker fort at dette blir for komplisert og vanskelig, så de dropper hele greia, og så fortsetter de som før. Så det krever at man har ressurser og har noen som kan bruke tid på det. Da. Og så er det jo selvfølgelig en jobb i seg selv å innføre det, og implementere det, og lære opp flere, og rulle det ut i organisasjonen. Det tar jo flere år, så vi er jo så vidt i gang da, og har brukt det her på ett prosjekt forløpig, og ser veldig klart gevinster av det. Men som også den følgeforskningen som Kaja har vært med på viser, er at det er jo opplevelsen av å være med på prosessene, det gir en veldig stor endring i personlig holdning da, til tjenesteinnovasjon. Fordi mange er skeptiske på forhånd, frustrert underveis, og så blir de frelst etterpå. De har vært med i en workshop, eller vært med å se hva den innsikten fra intervjuene, hva det betyr da. Vært med, være med å tolke det. Hva betyr det for prosessene videre? Hvordan kan vi bruke det til å forbedre tjenestene våre? Og så er det jo også det fantastiske er at dette er jo et verktøy som gjør det mye enklere å samarbeide. Så vi bruker innsikten til å bli enige om hva som er problemet og behovet. Så har vi et helt annet utgangspunkt for videre problemløsning og prosjektarbeid. Dere minner meg litt grann om historien om Lean i NAV. Mm.
NAV har innført liv, og det var på ingen måte enkel kulturell endring, ikke sant? Og det har noe med hvordan vi blir målt på suksess I våre organisasjoner, hvordan arbeidsoppgavene våre definerte I utgangspunktet, og egentlig det ingen av oss I disse høvelkutt-tider som har veldig mye ekstra tid og ressurser til å leke innovasjon ved siden av dagjobben sin og driften. Men det dere sier at det går an å skape det rommet, og når folk først har blitt dratt med I prosessen, så det en varig kulturell endring. Ja, det bidrar I hvert fall. Metodikken bidrar til den kulturendringen, men det må også skapes rammer, muliggjørende rammer fra ledelsen, at man faktisk frigjør tid og at noen får lov å jobbe på tvers av siloer og faggrenser og at man får lov å eksperimentere litt med dette verktøyet. Da. Fordi I det daglige driften så det linjene og det som før, så det litt krevende. Så det krever også noe av organisasjonen. Men vi har begynt sånn bottom up og eksperimentere litt for å kunne demonstrere effekten og nytteverdien videre. Da. Så har vi valgt å gjøre på den måten. Ja, og man kan si at når man på en måte nødt til å stille ned spørsmål til hvorfor gjør vi ting som vi gjør det, og vi har jo mange eller de fleste kommuner har jo veldig god kontakt med innbyggerne sine og en god forståelse for hva de trenger, men samtidig så det ikke alltid at man tar seg den tiden som vi snakker om å faktisk spørre, ikke sant, hva viktig for deg? Og det å gjøre intervjuer, nå hadde jeg et kurs for en kommune, og de som jobber som ergoterapeuter og fysioterapeuter og vernepleier og sånn, det å sette seg ned og snakke med en innbygger om hva de trenger, det føles ganske naturlig for dem. Men de som kanskje avdelingsledere og sitter litt høyere opp I systemet, de kan ha veldig godt av det, tror jeg, av og til å på en måte ta en samtale med en pårørende. Og det å ikke være den eksperten som da forteller dem hva dine rettigheter eller hva kommunen kan, men faktisk bare lytte. Og det som interessant jo at en innbygger I en kommune vet jo ikke at først så var jeg på sykehus, og det var spesialisthelsetjenesten, og så ble jeg kjørt på sykehjem, og det var primærhelsetjenesten, og så var det fastlegen. De har jo bare fått en opplevelse I forbindelse med et fall, og noe var bra, og noe var dårlig. Og der må man på en måte, det å jobbe på tvers da, og da ta innover seg som kommune, ok, hva kunne vi ha brukt frivillige på en annen måte? Altså det faktisk bare lytte og se den, og ikke bare hoppe rett på løsningen, men og det tar tid, men det en måte å redusere risiko på, fordi hvis man tar seg den tiden, så kan man treffe riktigere. Og nettopp det å kartlegge behovene til innbyggerne når de søker om tjenester, det ser vi jobbet med mange flere kommuner om akkurat det nå de siste par årene, og det som skjer at man gir ofte innbyggerne feil tjenester. Kanskje gir man en praktisk bistand som egentlig trenger noe helt annet. Kanskje sliter man med at noen ikke møter opp på avtalt sted, og så viser det at det handler om bussholdeplassen og at det glatt. Eller, ikke sant, det handler om snøbrøyting, det handler om helt andre ting enn det vi tror, og vi må på en måte lytte da, for å kunne løse det. Jeg har lyst til å kommentere et par ting her. Og det jeg har hørt dere si at noen av suksessfaktorer, det å skape rom for dette her, sånn som at det skal frigjøres litt tid, det skal blandes på tvers av siloer, og kanskje det skal gjøres noe med budsjetter også, for våre budsjetter alltid veldig basert på sånn som ting I dag, og så har vi optimalisert den leveransen. Og det egentlig det rommet der med at dette egentlig nødvendig utvikling og innsparing I fremtiden, som jeg lurer på om det går an å bake inn I budsjetttankegangen, og kanskje også I kulturen I kommunene? Ja, jeg tror på systemisk nivå så vet vi at nettopp budsjettering en stor hindring. Og vi har jobbet med bydel Gamle Oslo med ettervern og den overgangen som da med de ungdommene som har fått støtte av barnevernet når de går fra å være barn til å være voksne. Der det en del utfordringer I forhold til samarbeid på tvers. Og det de gjorde basert på det prosjektet, det var at de laget en ny modell for hvordan de når de skulle, ok, her har vi en ungdom trenger de og de oppfølgingene I stedet for da å tenke på hva ting kostet utifra hver enkelt avdelingsbudsjett, så laget de en Excel-modell som gjorde at de klarte liksom å frigjøre seg fra
hva koster det for deg og deg og deg, ikke sant? Men hva, hvis vi syr sammen dette på denne måten, da får vi kanskje den totale kostnaden, blir ikke så ille, men vi klarer å på en måte tilpasse akkurat det dette barnet trenger. Og her tror jeg at man nødt til å, og det også det med ledelsen, ikke sant? Og forankring, at jeg synes det litt frustrerende, for jeg møter ofte fantastiske prosjektledere som har fått et mandat om å jobbe brukersentrert og jobbe på tvers, og så kommer de tilbake med svaret på hva man skal gjøre, og så passer det liksom ikke helt inn i hvordan liksom ledelsen styrer prosjektet videre, og da må de være med på liksom den reisen, da, tenker jeg. Det er på det nivået utfordringen da, for de ligger. Ja, altså, skal jeg bare stille et spørsmål, så kan du, for du har nevnt tidligere dette med forankring i ledelse som en viktig suksessfaktor. Kan ikke du bare legge på litt rundt det også? Jo, for det er jo litt om hvor begynner man. Jeg tror nok kommunene da har jo utfordringer knyttet til driften, og det er liksom å løfte blikk og tenke de lange tankene. Og kommuneplanen, og Bamble kommunes kommuneplan og samfunnsdelen i den, har jo veldig fine utsikter, og at vi må forandre oss, og vi må ta i bruk nye arbeidsmetoder, ny teknologi, nye samarbeidsformer for å løse samfunnsutfordringene. Men overgangen til praksis, da, vi mangler noe strategisk der, for det blir jo ord og det blir planer, men utfordringen er jo på en måte å ta det ned i noe konkret, sånn at den omstillingen på en måte får kraft og retning. Da. Så, og det er et arbeid som vi har begynt på nå, og laget utkast, et innspill til en strategi som skal sikre en rød tråd fra det overordnet og ned til de tiltakene og de initiativene og det vi jobber med det daglig. Men, så det er spennende, men det som kan bidra til å få den forankringen er selvfølgelig vår strategi har vært prøving, feiling, bottom up, ta fram veikartet, eksperimentere litt, finne et prosjekt som har en sånn allmenn interesse i organisasjonen og en viss strategisk betydning. Bruke det der, og så har vi selvfølgelig fått noe positivt ut av det. Og så er det å formidle det ut i organisasjonen, og så vekke interesse på den måten. Så er det om å få snøballen til å rulle, og at det neste prosjektet kanskje går på tvers av kommunalområder, på tvers av siloer, og kanskje involvere flere aktivt da, i en prosjektgruppe, så at vi kan lære opp noen flere til å ta i bruk metodikken, og kanskje leie inn noen sånne ressurser som Kaja. Kaja? Ja, og det kan man nevne der i forhold til å jobbe på tvers, er det jo interessant å se på ulike målgrupper da, som man ser at man strever med å møte behov. Og i Moss kommune har vi jobbet for eksempel med unge voksne med nedsatt funksjonsevne. Altså de som har mange muligheter og kan jobbe og på en måte virkelig bidra inn i samfunnet, men allikevel faller liksom mellom stoler i forhold til hva en kommune tilbyr i dag, men også for andre kommuner jobbet med for eksempel det å se på et barn med funksjonshemning fra fødsel og se på liksom den reisen som den familien har gjennom en kommune. Og jeg husker faktisk at Henrik fra KS, når vi hadde en av de første workshopene med veikartet, så sa han liksom kommunen er jo indelt på liksom i siloer, men livet skjer jo på tvers, og det å på en måte se på okay, en familie som er i den situasjonen, hvordan blir de møtt på helsestasjonen når de begynner i barnehagen, når de begynner på skolen, og at kommunen setter, og det er nettopp det veikartet gjør, ikke sant? Hva er denne tjenestereisen? Glem hvordan vi har organisert og hvem som har ansvar for hva, men hvordan er reisen gjennom våre tjenester og finne disse soft spots, altså eller pain points og mulighetsområder da. Så det er jo kjempebra. Flaskehalser. Ja, nettopp. Og det var også det som det brystkreftprosjektet med Oslo Universitetssykehus gjorde. Da var det jo, det var 40 mennesker som satt i samme rom, og det var jo de som har ansvar for de ulike. Det var jo patologer, onkologer, alle sammen. Ok, hva er det som skjer fra en kvinne oppdager en kul i brystet, og til hun får en diagnose?
Og det er ikke så rart, men på en måte også kanskje litt rart, at disse menneskene aldri liksom har sittet i et rom sammen før, og at man ikke gjør den øvelsen. Fordi med en gang de gjorde det, så kunne de se, åja, vi trodde vi hadde for lite utstyr, men vi har for få radiologer, det er der flaskehalsen er. Eller noen sa, ikke sant, jeg trodde du ventet på meg, nei, jeg venter jo på han. Ok, ja, men da kan vi jo gjøre. Mm. Og det å liksom prøve å skape denne felles forståelsen, da, få det opp og visualisere det, og så sammen ha et grunnlag, og så snakke med pasienter, og så bygge videre på det, det gjør at alle disse menneskene ble jo mobilisert til å endre det systemet totalt, uten noen ting digitalt, ikke noe med IT-systemer eller noen ting, og faktisk reduserte den tiden fra 7 til 12 uker, og ned på 10 dager, som det er i dag, da, fra du oppdager en kul i brystet og til du har en diagnose. Fortell, Morten. Ja, nei, det er bare tilføyd. Det startet med kartlegging, at de gjorde intervjuer av pasientene, og pasientene opplevde seg selv som pasienter lenge før helsevesenet definerte de som pasienter. Fordi de var jo pasienter fra det øyeblikket de oppdaget en kul i brystet. Men systemet var jo ikke innrettet på det. Så, og det verste med å være i sånn situasjon, det er jo uvissheten og all ventingen. Så det er jo et fantastisk case. Jeg har brukt det masse internt, fordi det demonstrerer jo akkurat hele poenget med å jobbe brukerorientert, og uten nødvendigvis at det er avansert teknologi eller innebærer masse investeringer eller anskaffelser. Så det er et veldig bra eksempel, og det står seg nå. Det er fra 2013, og nå det er det snart tida. Ja. Nå kommer det et nytt snart, og det er nå i høst så har vi implementert en ny tjeneste for bydel Grünerløkka, for å unngå frafall i videregående skole. Og det er et sånt Stimulab-prosjekt som er støttet av DOGA og Digitaliseringsdirektoratet. Og der har rett og slett da blitt ansatt 2 nye overgangsguider nå, som skal, nå de har allerede begynt nå før jul, å følge de ungdommene på ungdomsskolen som vi ser kan ha utfordring med overgangen til videregående skole. Og det vi så der da, gjennom intervjuer og så videre, var at det kritiske punktet der er jo på det tidspunktet du får vite hvilken videregående skole du har kommet inn på. Og det får du vite i midten av juli. Og så når vi begynte på en måte å se hva finnes av støtte da? Ingenting. Alle er på ferie. Så de ungdommene som står i fare for å ikke klare videregående skole, det viktigste er at de kommer seg gjennom det første året og får en god start. De får ingen hjelp når de ikke kom inn på den skolen de ønsket seg, eller vennene kom inn. De vet ikke hvem læreren deres er, de vet ikke hva de skal forvente seg. Og det som kommer til å skje nå i sommer er at alle de ungdommene har blitt kjent med en trygg overgangsguide, som har hatt god dialog med ungdomsskolelæreren og rådgiverne, og som med en gang de vet hvilken videregående skole, altså midt i juli, så begynner den informasjonsutvekslingen rett over til videregående skole, sånn at de er klare til å ta imot. Og så blir de fulgt opp av den samme personen fra videregående skole, helt til etter jul, første halvåret på videregående skole. Og nettopp det, og der vi skal måle, og jeg håper at jeg kan komme tilbake med gode statistikker på det. Jeg har lyst til å spørre dere litt på dette med gevinstrealisering. Fordi når dere sier at nå har vi kuttet ned prosessen til 10 dager, eller ikke sant, vi har halvert frafall, eller, altså, gevinsten måles ikke nødvendigvis i innsparte penger for kommunen, de måles i bedre opplevelse for brukere. Ja, det er sparte kostnader, spart tid og kvalitet av tjenesten, som er de der 3 hovedgevinstene som i veikartet i hvert fall jobbes med. Da. Ja, nei, det er jo veldig fokus på gevinstrealisering i dag, og press på det, og politikerne og ledelsen, ikke sant? Men det mangler nok verktøy og kunnskap i forhold til hvordan jobber man for å realisere gevinstene. Og der igjen er jo veikartet suverent, fordi der er det også en verktøykasse i forhold til det, hvor man rent praktisk jobber for å kartlegge gevinsten, og den gevinstrealiseringen skal jo skje i linjen etter at endringen er implementert eller forbindes med det. Men ofte så tror jeg mange prosjekter og i mange kommuner, de ser seg fornøyd da. Nå er vi ferdige, vi ser jo at dette virker. Så får man aldri dokumentert for ettertiden hva tjente vi, eller hva sparte vi, eller hva var gevinstene i form av kvalitet eller
tilfredshet eller. Ja, og det jo nettopp det med å, at man må finne disse indikatorene og også finne ut hvor det vi, hvordan det vi vet i dag hvor mye tid vi bruker på rekruttering eller hvor mange vi intervjuer som ikke interessert allikevel eller, altså, og det ser vi at dessverre det ikke så mange kommuner som har gode systemer for å for å liksom fange den dataen da. Og der må man tenke, man må rett og slett lete etter, ikke sant? Hva, den endringen vi skal prøve å oppnå, hvor vi kan finne den der nullpunktet i dag? Hvor hva vi kan feste det ved, og hvordan kan vi følge opp og måle det igjen? Ja, for det så viktig da med involvering da, at de som har utførende roller faktisk også får en rolle i gevinstkartleggingen. For de kan se på hvordan gjorde vi denne operasjonen før, og gjorde vi det med de og de trinnene. Det tok så lang tid, for eksempel da. Og via nye digitale systemer da, så eliminerer man ganske mye, eller vi har gjort endringer som gjør at brukerne opplever oss annerledes på en eller annen måte da. Ja, og det kan jo være, vi har også jobbet med et annet prosjekt på Oslo Universitetssykehus, da var det Eggs Design som var designer og jobbet med skjermet avdeling og faktisk pusset opp og endret liksom hele hvordan de jobbet når du innlagt på psykiatrisk og har det som verst da, altså du må være på skjermet i noen dager. Og da så vi på effekter innenfor medisinering og også hendelser da, altså voldshendelser, ikke sant? Kan vi ved at man opplever at det tryggere, kan vi redusere ubehagelige hendelser både for de som innlagt og ansatte. Og det endret seg, heldigvis. Jeg har lyst til å spørre deg, jeg har så lyst til å høre masse mer fra deg, Kaja, også, og deg, Morten, fra Kaja på dette her med altså, følgeforskning, og fra Morten på praktisk erfaring, ikke sant? Og hvorfor funket det, og hvordan kan det funke for flere? Men hvis det noen folk som har hørt på dette her, om de i Bamble kommune eller i en annen kommune, og tenker at dette hørtes utrolig spennende ut, men hvordan blir jeg med på dette her? Kan dere gi dem et råd hver? Ja, jeg tenker at den viktigste inngangen jo dette med å begynne å gjøre brukerundersøkelser. Altså å foreslå i et møte, når man snakker om en løsning, noen sier vi burde innføre denne løsningen, så da det egentlig bare rådet mitt rekke opp hånden og si, før vi gjør det, skal vi snakke med noen brukere? Og så ikke bli redd når noen sier, ja, men hvem skal vi snakke med? Hvor mange skal vi ha for at det skal bli representativt? Altså, det veldig mange unnskyldninger for å ikke gjøre det, og det litt som at man tenker at jeg burde gå og trene, eller jeg burde... og da må man på en måte komme seg over den terselen, da, fordi på en måte ett brukerintervju bedre enn ingen brukerintervju, så det å kaste seg ut til det, og så begynne å bruke den informasjonen man får, det kommer til å gi mersmak, da. Ja. Mitt råd eller oppfordring, det vil jo være at flere ansatte får lov å være med og bli involvert da, i utviklingsprosesser hvor vi bruker dette verktøyet og veikartet. Fordi det jo den opplevelsen og erfaringen å være med på det. Og jeg helt enig i det Kaja sier, og det gjør jeg ofte. Bør vi kanskje, ikke sant? Og det at det sprer seg også, at flere begynner å gjøre det. Fordi det man sier, litt sånn populært sagt, er vel at en kommune som brukerorientert har gått fra å være redd for å snakke med brukerne til å være redd for ikke å snakke med brukerne på forhånd. Så det handler om kultur også. Ja. Og den frykten har jo vi, ikke sant? Ja. Jeg prøver noen gang å spre den frykten. Sånn at det liksom, jeg vil aldri presentere noen ting hvis jeg ikke har snakket med brukerne. Og også det du sier med å involvere flere. Noen ganger så tenker man sånn, åh nei, hvis jeg inviterer han inn på den workshopen, han har så mye meninger, og hun alltid så negativ, og det egentlig faktisk de menneskene du skal invitere inn, fordi at de meningene, de må du høre på før eller senere, så du kan like gjerne liksom hente de inn helt i starten, og de som negative... Prøv å forstå dem, og de som negative er jo i hvert fall de som du må overbevise, og på en måte få med deg. Og det, når vi har workshops i starten av prosesser, så ikke sant, jeg sier, vi må ha med noen fra IT, vi må ha med noen fra kommunikasjon, vi må ha med noen fra tildelingskontoret. Altså prøv å finne de rollene som vi vet at de kommer til å kunne ha en rolle i dette uansett. Da. Og helst en jurist, og helst en, ikke sant, bare få alle med, og kanskje har de ikke tid, men de har i det minste blitt invitert. Og da er de også med på å støtte et prosjekt. Da.
Du jo inne på fase 1 i veikartet, som forankring. Ja, det det. Og det jo så viktig at man starter da bredt med alle interessenter, om ikke alle interessenter med, så i hvert fall man sørger for å tenke på å innlemme alle interessenter, og nettopp for å få en felles problemforståelse, før man begynner å bruke ressurser på utvikle løsninger eller før man begynner på innsiktsarbeidet. Så at man også begynner å tenke alternativ, hva kan gevinstene være, hva det andre som har kommuner som har tilsvarende problemstilling og gjort et stykke arbeid her. Ja, det tror jeg mange hopper over. Det er for det gjøres, det jobbes jo rundt her, men vi mangler litt arenaer for å dele prosjekter og dele erfaringer, selv om vi nå har de digitaliseringsnettverkene som DigiTV da, for Telemark Vestfold, så jo det tenkt å være en arena hvor man skal ta imot fellestjenester fra KS samlet, og man skal utvikle og gå sammen om å utvikle gode innovative tjenester. Ja, og hvis jeg bare kan bygge på... Dere, apropos service design, vi har designet dette til å være en halvtimes prat, og vi har 5 minutter på overtid, men det er utrolig spennende å høre på dere. Jeg lurer på om dere skal få lov til å avslutte med liksom, ett råd hver da, i forhold til at vi skal spre dette her til flere kommuner. Og da vil jeg gjerne gjøre akkurat det, bygge på det som jeg krakk, men og det du sier med å spre, altså nettopp det og når dere skal løse et problem, også se på hvilke andre kommuner som har det samme problemet, og hvilke tanker og løsninger som allerede gjort. Og dette med spredning utrolig viktig. Så det vil jeg jobbe mer på tvers av kommuner, vil jeg være mitt råd. Nei, altså jeg har ikke så mange råd, jeg har jo mange råd internt med min egen kommune, eller jeg jobber jo på en måte med å være pådriver og gi råd og prøve å peke på muligheter. Men så jeg nok mer opptatt av at vi stiller, mitt råd at vi som ansatte i Bamble kommune tør å stille mer spørsmål og utfordre, og akkurat på det der med brukerne, hva mener brukerne, vi må kanskje spørre brukerne. Kaja Misvær Kistorp og Morten Gade, tusen takk for en veldig inspirerende og lærerik samtale. Spennende. Takk skal du ha. Ja.